du en av de som holder deg til norske aksjer fordi du synes det trygt, greit og enkelt? Da ikke du alene. Det mange av oss nordmenn som bare kjøper norske aksjer. Så i dag tenkte jeg selvfølgelig å prate om alle andre aksjer og det å se til utlandet etter investeringer. Så velkommen til en ny video om aksjer og fond. Og i dag tenkte jeg å prate om det å handle utenlandske aksjer, hvorfor du kanskje bør se til utlandet, og hvordan handelen av utenlandske aksjer fungerer, for det ikke så ulikt fra norske aksjer. Så veldig mange nordmenn holder seg til norske aksjer, og det veldig greit å holde seg i vår lille boble her. Vi har tross alt god kjennskap til norske selskaper, og det føles trygt, og vi kan holde en finger på pulsen til det norske næringsliv. Og selvfølgelig, Norge god på mange ting. Vi god på olje, vi god på sjømat, shipping, fornybar energi og så videre. Og dessuten har vi en god og sterk og trygg økonomi. Og historisk sett har norske aksjer og Norge en ganske god avkastning. Så det mange grunner til å investere i Norge. Men det mange grunner til å se utenfor også. For Oslo Børs tross alt ikke blant de topp 25 største børsene i verden. Og for å sette det i perspektiv, så omsettes det daglig for sånn cirka 4,3 milliarder på Oslo Børs, mens det oppsettes for 10 billioner norske kroner på New York. Så hvis du ser på hvor lite den norske børsen og hvor liten den norske økonomien i forhold til utlandet, så sjansen for at de beste aksjene alle i Norge nesten null. Så bare statistisk sett så det lurt å se mot utlandet. Så la oss ta en titt på de 10 største selskapene på Oslo Børs, og hvordan de har gjort det de siste 10 årene mot de 10 største i USA. Selvfølgelig, dette et lite utvalg, og det ikke representativt for liksom hele markedet, for hvis vi ser på grafen her som viser Oslo Børs mot S&P 500, så ser vi at Oslo Børs har faktisk gjort det meget godt. Men blant de største har det vært litt laber avkastning. Så de 10 største selskapene de siste årene har gitt en gjennomsnittlig avkastning på 238%. Det en god avkastning, absolutt, men mange av disse selskapene jo oljeselskaper, shipping, konglomerater, banker, og det ikke de selskap som vokser raskest. Ser vi på de 10 største amerikanske, derimot har de gått opp i gjennomsnitt 1815% over de 10 siste årene. Selvfølgelig, det kan og sannsynligvis har noe å gjøre med at de største amerikanske selskapene tech-selskaper som har vært i sterk vekst i det siste, som Apple, Microsoft, Amazon og Tesla. Men dette viser bare at det å holde seg til de store, trygge norske aksjene kan bety at du mister litt avkastning over tid. Så selvfølgelig, penger frie, folkens. Det ingen grense for penger. Oslo Børs ikke laget for nordmenn. New York Stock Exchange er ikke laget for amerikanere. Det laget for at penger fra hele verden kan strømme til selskapene som holder til der. Og det mange utenlandske selskaper på Oslo Børs, og det mange utenlandske selskaper på New York som ikke holder til USA. Og dessuten det større volym, og det flere øyner på selskapene, så det gjort mer analyse rundt Apple enn det gjort av Equinor eller Tomra, ikke sant? Og så det selvfølgelig bransjer der vi nordmenn ikke strekker helt til, ikke sant? Så du kan investere i om det tyske biler og industriselskaper, sveitsiske og britiske banker, Sverige har mange gode finansselskaper, eller om du har lyst til å investere i fransk mote eller amerikansk teknologi, så det definitivt bransjer der det lurt å se ut over Norges grenser. Og dessuten så tjener veldig mange selskaper penger internasjonalt, og ikke primært i landet de holder til. Så for eksempel Apple tjener 60% av pengene utenfor USA. Og i Norge har vi jo sjømatindustrien, Lærøy, Austål Seafood, som eksporterer sikkert mesteparten av fisken utenfor Norge, helt til Asia og Japan. Og i 2019 tror jeg Norge eksporterte sjømat for 107 milliarder kroner. Så disse selskapene norske, men de tjener ikke nødvendigvis pengene her i Norge. Og den
den kinesiske teknologigiganten Tencent for eksempel, som dere kanskje ikke har hørt om, eier selskapene bak verdens største spill som League of Legends, Fortnite, Clash of Clans, Valorant og så videre og så videre. Så og Huawei for eksempel, nok et kinesisk selskap, jo store internasjonalt, så du må ikke nødvendigvis se på flagget bak selskapet, du må se på hvor tjener selskapet faktisk penger. For her i Norge for eksempel, altså de fleste produkter og tjenester vi bruker, kommer jo for eksempel fra USA. Enten det en iPhone, eller det Netflix, eller du kjører en Tesla, eller du handler på Amazon. Ikke sant? Så du må se litt på hvor selskapet tjener penger. Og på toppen av dette kan det også være greit å ha aksjer i litt forskjellige valutaer. Og de mest populære selvfølgelig amerikanske dollar, britiske pund, euro, svenske kroner, australske dollar, kanadiske dollar og så videre. Og bare for å vise hvorfor det kan være greit å ha litt forskjellige valutaer, så det jo det med valutasvingninger. Ikke sant? Valuta svinger i verdi mot hverandre hele tiden. Så for eksempel fra 2010 til 2020 gikk dollaren opp 50% i verdi mot den norske krona. Som betyr at om du hadde aksjer i amerikanske dollar, så gikk de opp 50% bare på grunn av valutasvingningen. Euron mot norske krona gikk opp 30% i samme perioden, men for eksempel siden toppen av pandemikrisa, så det var i mars-april 2020, så har dollaren gått ned 20%, og den gikk veldig mye opp når korona først kom. Fordi i usikre tider for eksempel, så flykter investorer til store trygge valutaer som amerikanske dollar, og da blir den norske krona litt latt være igjen. Så det leit å være et offer for svingninger i valuta generelt. Og utover dette med handel i utlandet, så det ikke så mange ulemper. Du kan ikke handle fra ASK utenfor EØS. Du må betale kildeskatt på utbytte fra USA og EØS. Og noen meglere tar høyere kortasje når du handler i utlandet, så kanskje i Norge kan du kjøpe aksjer for 30 kroner per transaksjon, i utlandet det kanskje 60, men det ikke den store forskjellen. Og ellers kan selvfølgelig fond være et godt alternativ om du ikke har lyst til å kjøpe enkeltaksjer, så da kan du kjøpe norske fond eller utenlandske fond og ETF-er, og da kan du også få den valutaen du vil. Og fond ofte delt inn i selvfølgelig først og fremst hvor, så det globalt, USA, Europa, Asia, fremvekstmarkeder og så videre. Fremvekst betyr land som virkelig i utvikling. Og så kategoriseres det ofte med vekstselskaper, selskaper som de mener har god verdi, altså litt tryggere selskaper, de som betaler mye utbytte, små selskaper, store selskaper, og så videre, og så videre. Og disse fondene, når det utenlandske fond, følger ofte en indeks som utstedes av MSCI. Så når du ser et fond, så det sannsynligvis en underliggende indeks som fondet følger, så pass på at det følger det. Og dette jo greit for å få en standardisering på fond, ikke sant? Og så det også viktig å huske at utenlandske aksjer handles i åpningstider på den børsen du skal handle på. Så Oslo Børs oppe fra 9 til 10 på 4:30, mens New York oppe fra 4:30 til 10 norsk tid. Så når du går inn på Nordnet, så det greit å handle i åpningstiden. Du kan legge inn ordre utenom åpningstiden, men da det litt mer usikkert hva slags pris du får aksjen på, og om du får kjøpt noe i det hele tatt. Så det beste å handle når børsen åpnet. Det handles ofte hyppere på starten og slutten av dagen. Og så folkens, det viktig å velge riktig aksje. For når du søker opp et selskap, selv kjente selskaper, så kommer det opp en liste med forskjellige instrumenter du kan kjøpe. Og det som viktig at du, for å sjekke at det riktig, sjekk at det fra riktig land, det handles på riktig børs, det riktig type aksje, så du skal som regel ha en vanlig aksje, mens det finns andre ting som ADR eller OTC, det skal jeg komme tilbake i andre videoer, og så må det handles i riktig valuta. Så hvis vi tar et eksempel på Apple, så skal det være fra USA, det skal handles på Nasdaq, den skal hete Apple Inc, og den skal handles i amerikanske dollar. Da har du fått riktig aksje.
Alright, så alt I alt det ikke så vanskelig å handle utenlandske valuta, det det samme som å kjøpe norske. Eneste ulempene jo selvfølgelig det med kildeskatt og at du ikke kan handle fra ask. Men ellers det det samme. Du betaler den samme skatten, og aksjene akkurat det samme. Du får samme gevinst og så videre. Bare pass på at du kjøper riktig aksje, og selvfølgelig så fond alltid en god mulighet. Men alt I alt så tror jeg ikke det så lurt å sitte på den norske tua og bare holde på våre aksjer. Det tross alt I utlandet det meste skjer. Og tenk om alle bare investerte I sine egne land. Det ville vært kanskje litt rar verdensøkonomi. Så ikke bekymre deg for utenlandske aksjer, det ikke noe skummelt. Kom ut der, se hva du kan finne, handle aksjer. Har du noen spørsmål om utenlandske aksjer, eller valuta, eller fond, eller hva det skal være, legg ned en kommentar. Tusen takk for at du så på. Håper jeg ser deg med neste video. Hej då!